Nå har jeg kommet meg opp til Gammelseter, ikke så langt unna Tempelseter, da snakker vi i Nordfjell. Fått tak i en ganske grei, fin hytte her, som jeg har tenkt å tilbringe de neste dagene ved. Jobbe litt, gå litt tur. Det er jo ikke så langt opp til Høge Varde, for eksempel, eller Gråfjell, som jeg var sammen med sønnen min og besøkte for ikke så for lenge siden. Og så håper jeg at det her kan bli en hytte jeg kan komme tilbake til, noen titt ofte. Elsker de landlige omgivelsene her, altså. Og hytta ligger jo helt for seg selv. Når du på en hytte uten innlagt vann, ja, da må du gjøre som man gjorde i gamle dager. Da må man gå ned til brønnen for å hente vann. I denne episoden her så skal det blant annet handle om ytringsfrihet, om viktigheten av å forholde seg til verden slik den er, og om vekstmaskinen Amazon. Velkommen til Hans Petter & Co. Jeg heter Hans Petter, og denne episoden ble spilt inn onsdag 4. november. Link til alt jeg har snakket om, og øvrige innslag, finner du som alltid på hanspetter.info.